Raufoss Technology, vi lager hjuloppheng i aluminium, bærearmer, control arms som mange kaller det. Vi smir hjuloppheng, vi maskinerer og vi monterer til ferdige deler. Dette leverer vi direkte til bilprodusentene, slik som Volvo, Daimler, BMW, Ford og så videre. Det er et veldig tett interaksjon med kunden hele tiden, så det er ikke bestemt at nå skal produktet akkurat se sånn ut, og så går det 2 år og begynner å produsere bilen. Det går mange looper med engineering changes. Bilprodusenten kanskje får en prototype, er på testbanen, tester ut og vil gjøre en liten endring. Så det er mange, mange slike looper før vi har et serieprodukt. Vi har jobbet mye med Lean. Lean-prinsippet for å forbedre produktiviteten gjennom arbeidsmetoder. Og vi har også gjort mye med bruk av styringssystemer, roboter og ikke minst bruke simuleringsverktøy i utviklingsfasen. Så vi simulerer forming av produkter, prosessen og så videre i 2-3 år før vi begynner å produsere og tenke på digitalisering, automatisering i produksjon. Hver eneste linje nå er jo koblet opp og styres av PLS-er. Og all informasjon blir jo samlet inn hele tiden, og vi har overvåkning av prosessene, så rent teknisk så kan vi dra veldig mye læring ut av hver eneste dag med produksjon. Så ser man hvordan det har gått, man ser hvilket resultat man har fått i forhold til pressekrefter, temperaturer og så videre. Så rent sånn teknisk så bruker vi veldig mye digital informasjon for å hele tiden fintune prosessen videre. Så egentlig vår hovedstyrke er at vi kombinerer digitalisering hele veien fra utvikling og til produksjon. En stor utfordring er at man kan bli for ivrig. At man, altså nå ønsker vi å automatisere. Vi har også hatt perioder i vår fabrikk hvor vi har hengt sammen. Nesten hele fabrikken har vært en lang sløyfe, og det blir veldig sårbart hvis du får stans. Så vi har tatt et steg tilbake og vi har ganske lange sammenhengende automatiserte produksjonskjeder, men med enten buffersoner eller direkte avbrudd, sånn at man har kontroll på celler eller deler av verdikjeden. Vår fremtid nå ser ganske lys ut. Vi har inngått nye avtaler med bilprodusentene. De pågår nå utvikling på. Vi kommer til å sette de i produksjon de neste 2-3 årene, slik at vår omsetning kommer til å doble seg fra drøyt 400 millioner kroner i dag til mer enn det dobbelte for Raufoss Technology Norge.